Vi är här. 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 It's like, who am I telling that I'm here? That's the thing. Like, it's a bit desperate in a way. Like, do I need to say, like, I'm here? I'm already here. Når regissøren min foreslår å kalle solo-performansen min En neger står opp. Høre at man ikke kan ha to svarte hovedkarakterer. En av dem må være hvit, for det, hvis ikke så selger det ikke. Jeg skulle drepes. Jeg skulle knivstikkes. Tre av jentene i kompaniet skulle voldtas. Åh, klarer han å gjøre sånn? Eller klarer han å snakke sånn? At alt blir lest utifra melanin jeg har i huden. Åh, kan han noe om dette? Det er kjemperart. Når man overgår noens forventninger, så innser man noen ganger at forventningen var så lav i utgangspunktet. Man merker den fascinasjonen, da. Inn i det! Hvis noen er redd for deg, og noen synes du er litt ubehagelig, og hvis du i tillegg hever stemmen som jeg gjør nå, så, bare da! Nå er det mye her. Du skal bare være som smør, da. Ekstremt frustrerende. Exhaustion. Åh, herregud. Rasisme, logikk. Not necessarily best friends. Så det som skjer da, etter kunstakademiet, det som skal på en måte være en selvfølge. Du, jeg må lære nye ting. Ting på nytt. Alene, ikke sant? Jeg må prøve å feile, jeg må være sånn, ok, hvorfor reagerte en person på den måten, og hvorfor var det sånn, hvorfor er det så vanskelig? Og så snakker jeg med mine andre venner som har kanskje jobbet, ikke sant, da har jeg ringt og spurt, hvordan var det å jobbe med disse folka? Så er det sånn, ja, men de var ikke noe problem, de var kjempebra. Og så er det sånn, men hvorfor var det vanskelig for meg? Dramaturgen min foreslår å kalle teaterstykket jeg dokumenterer med min bror for to små negerbarn. Hva er for etnisk? Du, jeg må bare si at det der var overraskende godt. Jeg er spesielt til å være neger, så var det der. Det var så bra. Og så tenker jeg, åh, takk Gud. Det er ikke bare meg. Det er ikke bare i hodet mitt, liksom. Det er på ekte. Det skjer. Like you said that if I, like, if you think that I'm lesser than you, it's your problem, but if you think that I'm lesser than you and you have the means to enforce that, then it is my problem, you know, I have to fight it. Når jeg drar på institusjoner for å sette opp forestillingene mine, og den tekniske avdelingen aldri har satt lys på min hudfarge, sminke i veska når jeg skal på TV-intervju, for jeg vet at de har ikke min foundation. Når jeg ringer stylisten på forkant og spør om hun har noen erfaring med krøller eller om jeg skal sette opp håret mitt selv før jeg kommer til fotoshooten, da blir det veldig synlig. Når man tenker på institusjoner, kunstakademi, alt sånt, hvem er lærerne, hvem er det du har som professorer, og hva er det du blir lært, hva slags kurs, hvem er det, hva er din introduksjon til filosofi, hva, ikke sant? Det er jo så mye som er så eurosentrisk, så du eksisterer på en måte ikke der. Det gir utrolig mye å se at det er flere generasjoner med dansere og sangere og poeter og så videre som er i ferd med å finne sin stemme. Det er veldig givende. Det som fremdeles frustrerer meg er hvordan disse talentene systematisk velges vekk i Norge. Og hvordan det er veldig ofte at man er alene om å bygge dem opp og alene om å gjøre dem synlige. Den type maktposisjon har du blitt utsatt for hele siden du var sånn, kjempeliten. Og så nå mer enn noe annet så er jeg veldig sånn opptatt av at man skal lære seg å være sånn snill med seg selv. Og så tenke på hvordan man kan da jobbe kollektivt, enn å legge alt på seg selv. Da. Jeg opplevde da jeg først skulle søke på Kunsthøgskolen i Oslo, at jeg spurte en kjent kunstner for å få råd hvordan profilen min, eller portefølen min er, og så fikk jeg høre at den er for etnisk. Og da var jeg liksom, hva er for etnisk? Jeg jobber med ting som er nær meg og nær min kultur. Altså når man vokser opp og ikke er vant til å se noen som ligner på deg på skjermen, eller i hvert fall ikke på norsk eller skandinavisk TV, når det eneste du har å referere til er
Fresh Prince of Bel-Air på TV Norge etter skoletid, så blir det jo... Ja, tror drømmene blir litt limited av det. Jeg tror jeg måtte bli basketballspiller. Der er jo nesten alle svarte, så... Mm. Hun kommer inn i stua mi, og vi hilser. Og så sier hun, ja, du har sikkert blitt kontaktet av veldig mange journalister. Og så sier jeg, nei, det var jo egentlig bare deg. Og så sier hun, åja, ok, bare, ja, hvorfor trodde du egentlig det? Og så sier hun sånn, ja, nei, du har jo skrevet en roman om et innvandrermiljø. Og jeg bare, nei, det har jeg ikke, eller hvorfor tror du det, liksom? Altså, den gjør jo ikke det, og det var jo et bevisst valg. Og da merket jeg liksom at sånn, oi, det er derfor hun er her, da. Hun har på en måte, hun har trodd feil ting, men det er fortsatt opp til meg, og liksom på en eller annen måte, ja, får henne til å forstå at jeg faktisk fortjener den plassen, da. Både det å skrive, men å være i avisa, eller what not, liksom. Jeg velger å lage politisk kunst, jeg velger å lage aktivistisk kunst. Jeg veldig åpen om det at jeg bruker kunsten instrumentelt som et redskap for min politikk. Nei, jeg får ikke velge om kunsten min er politisk. Målet er at den ikke skal bli politisk, men samtidig så, ja. Det er målet, for jeg tenker at når jeg spiller Nissemor på hovedscenen på Nationaltheatret, så er det veldig politisk, fordi det er en brun nissemor. Veldig eksotisk nissemor. Og det blir ren politikk. Men jeg vil jo ikke at det skal være det. Jeg jobber med kunst fordi jeg vil snakke om kjærligheten og om de store eksistensielle spørsmålene. Men det... Kan jeg legge føringer på hvordan kunsten min blir lest politisk? For politisk blir den uansett. Kroppen min er politisk, hudfargen min er politisk, kjønnet mitt er politisk, legningen min er politisk. Med det sekundet man går utenfor det normative, så blir det etablert som en opposisjon, eller en kommentar, eller en kritikk. Hele det vesenet her er kritikk av en eller annen status quo, uavhengig om jeg vil eller ikke. Interessant ting, da, i forbindelse med kunstnerskap, da. Jeg tenker jo også på det å bli samlet, ikke sant, kunstverk som blir samlet, eller at kunsten din blir kjøpt opp. Det blir også en måte å vise. Det blir også en måte å vise hvordan da POC-kunstnere blir brukt til å vise hvor woke eller hvor flinke folk er. Og det er også en slags ting man tenker på, men jeg må også konstant minne meg selv på at jeg vil være fri, ikke sant? Jeg vil fortsette å gjøre det jeg har lyst til å gjøre, men jeg er veldig bevisst på de som kanskje name-dropper meg, eller bruker min kunst til å kanskje utøve makt over en annen POC. Og det er, altså det er sånn jeg kan bekymre meg for også. Fikk jeg dette fordi at jeg er talentfull, fordi at jeg er god, og fordi at jeg har lyst til å fortelle er viktig? Eller fikk jeg dette på grunn av å være mangfoldig alibiet til ja, kulturer og de som gir ut penger. Og det går igjen i alt jeg gjør. Altså når jeg får en jobb eller når jeg får roller. Og hvis man er flere, så slutter man å tenke på den måten. Tror jeg definitivt. Og så må man faen meg tørre å satses. At sånn her, åh, synes du bare at jeg er spennende fordi jeg er brun. Men jeg velger å tro at det er noe jeg bare føler. Og ikke nødvendigvis noe som er sant. Og hvis det påvirker meg, så lager jeg det og bruker det gjennom kunsten. Så sånn håndterer jeg det, men jeg er bevisst på at når jeg går ute, så har jeg liksom en viss rolle der ute som jeg representerer for andre ungdommer. Så jeg er litt bevisst på hvilken rolle jeg har når jeg går ute. Så jeg kan ikke bare... Man blir tilkalt til auditions der hvor den kvoten skal fylles. Den, ja, og at det er... Ja, det er liksom alltid meg og jeg har en venninne som er brun, som er på samme audition. Eller liksom man plutselig da blir veldig, veldig var, og den der at... Og hvis du da liksom sier, men den, hva hvis den, vi snur på den, og det... Den karakteren har en farge, ja, men det blir en annen historie. Nei, det gjør jo ikke det. I feel I'm celebrated for doing very ordinary things, because people don't expect from you to achieve them or do them. So if your score, let's say 7, people normally start like judging you from -4, then suddenly your score is 11.
like when you do a normal seven that anybody else would do, and that is negative and positive at the same time. Og så begynner du til slutt å tro på det selv, at du ikke kan spille alt det som de andre kan spille. Men ja, det må jeg jo ikke tro. Jeg har en drøm om, altså ikke en langvarig drøm, ikke den store drømmen, men en kortvarig drøm om at jeg kan være to ting på en gang. At jeg kan være kvotert inn og være ekstremt dyktig. Og at de to tingene kan få lov til å eksistere i kroppen min og i samfunnet på en og samme tid, frem til vi ikke trenger å snakke om kvotering lenger, fordi folk med makt speiler hvordan samfunnet vårt ser ut. Enn så lenge så gjør det ikke det. Jeg føler at jeg på en måte styrker den underliggende negative tanken de har, da, ved å på en måte være så velartikulert, eller være, for det har ingenting med det å gjøre. Det har ingenting med det å gjøre, at jeg snakker sånn som jeg snakker. Jeg vil jo ikke bare bli invitert. Jeg vil ikke alltid være den eneste svarte kvinnen i rommet. Jeg er ikke interessert i det. Jeg er ikke så interessert i å være den første. Ikke sant? Først var det sånn her, du er den første til det. Du er den første til å være det og det. Og så er jeg sånn, wow, det blir masse jobb. For det eksisterer allerede strukturer der som ikke, som gjorde at du ikke var inkludert i utgangspunktet, ikke sant? Så da må du er kanskje det første, og da må du jobbe gjennom disse strukturerne. Folk som sitter med penger må være litt mer åpne, for må også vite at tiden forandrer seg, kunstformen forandrer seg, det blander seg, ikke sant? Så man kan ikke si, nei, men i min kunstform så var det sånn her, og da er det her kvalitet, og hvis du blander med noe annet, så blir det amatør, selv om jeg egentlig ser at blandingen eller den videreutviklingen ser veldig bra ut, men jeg får stat til å innrømme det. Ja. Så det, men vi må på en måte, der er det denne der, jeg tenker Martin Luther King, det blir bare viktigere og viktigere. Du kan ikke fordrive hat med hat. Du må gjøre det med kjærlighet, men bare om folk forstår den kjærlighetsjobben. Det er en kostnad ved å stikke hodet fram. Det er en kostnad ved å være kunstner og ta opp de tingene som vi tar opp og se ut som vi ser ut. Og det gir faktisk kunsten vår en nerve. At jeg på en måte blir markert som den flinke flyktningen som har klart seg, som har kunnet komme litt lengre med kunsten sin. Og det synes jeg er litt short-sighted. Vi i Tabanka blir påvirket av at norske pass nå får ukjent fødested hvis du er født i 20 afrikanske land og 10 asiatiske land. Vi måtte avlyse en turné til USA. Vi er norske dansekunstnere, men vi er annenrangs borgere i Norge, og det påvirker vår kunst. Tenk nå i USA, så snakker man jo om det at det først så sa man the black issue, men nå sier man the white issue, at det er et hvitt problem. Og det samme tenker man med MeToo, så sier man da liksom at det er kvinneproblematikk. Nei, men det er et manneproblem. Og det tenker jeg faktisk et veldig stort steg som er tatt der. So, like if I'm being perceived is nothing really, I don't... You try to change it all the time, but if people are not capable of seeing you, that's their problem. There is a lot, like in art history, that this is what generated like terminologies like primitivism, for example, because the white man was the genius who saw the jewels in the that those primitive people could make, you know, like he's the hero. Like, but they like the Picasso and Modigliani and them, they were not capable of seeing African artists as equals. They just couldn't. That's what makes me also kind of frustrated that when I succeed, it's something cool, but when a person who in a way have all this privilege of growing up here and being white, when they succeed, oh yeah, he've done what is expected from him, and this is very
This is very narrow. Jeg føler en takknemlighet overfor de som har jobbet med dette temaet lenge, og fortsetter å jobbe med det, og skjønner at det en evolusjon, og ikke at det bare kun ett arbeid. Altså man må jobbe seg opp, og så må man få inn den neste generasjonen, så må man få inn den neste generasjonen, og så må man liksom jobbe det. Liksom, this is not gonna work if we stop working. Like, we gotta keep on going. Og jeg er takknemlig overfor de som har fått meg til det punktet jeg er, og nå føler jeg det min oppgave å jobbe meg videre opp, og så gjøre det med neste generasjon igjen. Jeg blir sendt inn som den eneste representanten inn i disse forumene, og så er jeg hun som snakker på vegne av oss alle, som om vi er et kollektivt vi. Og det kollektive vi eksisterer ikke. Vi er bare en gruppe mennesker med melanin i huden som deler noen uheldige erfaringer fordi verden er fucked up. Det sier man har ikke en boks som andre drømmer om å være inni. Du står i en boks som er litt sånn udefinerbar. Du er ikke helt en del av historien. Og mennesker som ikke er en del av historien, der vi vil alltid forholde oss veldig problematisk til det. Man har så mye satsning da, på å drive med liksom, dette som heter mangfold, og så kommer det liksom statistikk som tilsier at folk egentlig ikke klarer det så veldig bra, så er det jo bare skikkelig flaut. It's not a really good position to be in power. So like yeah, good luck. Når jeg sitter i juryer for eksempel, så jeg har merket at man ofte kan stille forskjellige krav til søknader som er skapt av mennesker som kommer fra mangfoldig bakgrunn. At man er litt sånn, nei, men blir ikke det litt klisjé da? Men hva faen er du til å si om det blir klisjé eller ikke? Du skal høre, du skal lytte, så bare... Åh, please. Jeg får bare lyst til å begynne å gråte nesten over dette her samfunnet. Ja, det gjelder å bare ta seg sammen, lytte, tørre å være med på denne her greien vi holder på med, for vi kommer til å ta over verden. Så det blir jo enten med eller uten dere, men nå rekker jeg ut en invitasjon, så du kan være med oss. Og hvis ikke du med når vi har tatt over verden, så lover vi å inkludere dere uansett, for det er det som er viktig. Takk.